Velkommen til live fra Bergen. Jo, takk for det. Ja, til vanlig så pleier Bjarte Ystebø å stå her, men du er ikke Bjarte Ystebø. Nei, det stemmer. Det er ikke langt ifra. Men jeg heter altså da Joel Ystebø, og jeg er sønn til Bjarte. Det er du, og du er veldig velkommen, Joel. Og sammen så skal vi lede denne kvelden. Jeg er veldig glad for at jeg ikke står her alene. Og det skal du få slippe. Det er skikkelig koselig, Joel, å sitte her sammen med deg. Og til vanlig så sitter Bjarte her, og han er redaktør, og han er politisk kommentator i Norge i dag. Men du har en helt annen rolle. Fortell oss litt om deg. Ja, ja, det kan du si. Jeg får lov til å sitte litt på, hva skal jeg si, hin enden av bordet. Jeg får lov til å være bystyrepolitiker her i Bergen for KrF. Så jeg har fått den muligheten til å sitte og representere Bergens befolkning i bystyret. Og så har jeg også et verv i KrFU som sentralstyremedlem. Og få lov til å påvirke politikken på den måten. Så det er virkelig en stor, stor velsignelse å få lov til å påvirke på den måten, og være en stemme som kan tale for de kristne verdiene, og for det perspektivet på hele samfunnet vårt, også inn i politikken, i partipolitikken, og få lov til å påvirke, og også kunne se konsekvenser av de avgjørelser man får lov til å være med og fatte. Ja, og du kom tidlig inn i bystyret og inn i politikken, Joel. Ja, jeg gjorde egentlig det. Og det har også egentlig vært en stor velsignelse, og har fått muligheten til det, og få lov til å engasjere seg fra tidlig alder. På 13-årsdagen min så meldte jeg meg inn i KrFU, og jeg har vært medlem siden. Og det har vært veldig gøy å få den tilliten av partiet til å få til å gjøre ulike ting, og ha ulike verv. Og så har jeg gjennom det fått mange gode erfaringer, som jeg er veldig glad for. Men hva er det egentlig som driver deg? Det er jo mange, de fleste ungdommer bruker kanskje ungdomstiden sin på gaming og alt sånt der. Hva som gjør at det er politikken liksom fanget din oppmerksomhet? Ja, det er et godt spørsmål. Det er nok mange som spør seg om. Det er nok flere enn deg. Nei, altså, nei, det er egentlig fordi jeg har en grunnleggende tanke om at jeg mener at de kristne verdiene skal også påvirke samfunnsutviklingen, og skal påvirke vårt samfunn også i fremtiden. Jeg har oppriktig troen på at min generasjon da, må velge om man ønsker å ivareta de verdiene, om man ønsker å være bærer av den arven, den kristne tro, de kristne grunnverdiene har vært for Norge gjennom mange år. Så det er jeg ganske opptatt av, og mener også at det vil få naturlige konsekvenser også for politikken, for hvilke politiske avgjørelser man tar, enten det er lokalt her i Bergen, men også selvfølgelig større nasjonale politiske verdispørsmål. Så det tror jeg kanskje er det som driver meg. Ja, men denne uken her i politikken så er det utrolig mye som skjer. Ja. Forklar litt, du som kan dette. Nei, det selv for de av oss som får lov til å jobbe med dette litt, så er det kompliserte saker, for det skjer veldig mye på kort tid. Vi har jo nå gått gjennom en valgkamp og fått det valgresultatet man har fått, og det gjør jo at man nå har et nytt parlamentarisk flertall i Stortinget. Man har et nytt parlamentarisk grunnlag som gjør at Erna Solberg nå i dag har søkt avsked, eller sagt til Stortinget at hun i morgen kommer til å be kongen om å tre av, og at det nå er Jonas Gahr Støre sin mulighet til å kunne styre landet videre. Så det blir spennende å se hva som skjer fremover der. Og også det som, nå har vi på en måte de formelle prosessene i dag, har jo vært at man nå har fått lagt frem et nytt statsbudsjett, som sittende regjering, altså Erna Solbergs regjering, har lagt frem. Og da er det sånn at da er det ganske kort tid før statsbudsjettet skal vedtas. Det er det viktigste politiske dokumentet som behandles gjennom et år. Og det kan da den nye større regjeringen flikker på og på en måte gjør det til sitt. Men selvfølgelig en del av de der større prioriteringene og en del av de tingene som Erna Solberg i dag og hennes regjering i dag la fram, vil jo være også en del av budsjettet for neste år, som Jonas Gahr Støre og hans regjering kommer til å fremme senere. Så det var det som skjedde i dag, og i morgen så kommer da Jonas Gahr Støre og Trygve Slagsvold Vedum, som da er fra henholdsvis Arbeiderpartiet og Senterpartiet, til å legge frem sin ny plattform, som er framforhandlet på Hurdalssjøen. Så det er spennende å se egentlig hva som kommer til å ligge i den plattformen.
Og det er egentlig det mye nå handler om. Hva er den nye politikken som denne nye regjeringen har kommet frem til? Hvordan skal de styre landet videre? Og så har jo ikke de flertall. Dette er en mindretalsregjering som egentlig hviler på SV sin nå, det første og fremst. De er det mest sannsynlige partiet til å samarbeide med de. Så det blir spennende å se hvordan kommer de til å manøvrere i Stortinget fremover. Og et av de spørsmålene som nok tror mange av oss er opptatt av, det er det som går på menneskeverd, sant? Og abort og eventuelle utvidelse av abortgrensen. Ja, hva tror du kommer til å skje? Tror du det kommer til å bevege seg fra forhold til sånn som det er i dag? Godt spørsmål. Altså, i dag har vi et lovverk som sier det at man har fri abort frem til 12. uke. Og så har jo da 4-5 rødgrønne partier, alle utenom Senterpartiet, gått til valg på en viss form for utvidelse. Noen ønsker å utvide fra uke 12 til uke 18, mens andre ønsker å utvide helt til uke 22, eller til levedyktighet, som da SV har skrevet i sitt program. Og det er jo da det som er deres primære politikk. Og så er det spennende å se hva er det som disse to partiene som nå har forhandlet frem lander på. Fordi at hvis de nå lander på at de ønsker å utvide abortgrensen til uke 18, for eksempel, som er Arbeiderpartiets primære standpunkt, og binder Senterpartiet til det, så er det veldig fort flertall for det i Stortinget. Men hvis Arbeiderpartiet og Senterpartiet blir enige om å ikke utvide, så er det ikke like sannsynlig at det blir flertall for det. For da er det egentlig ikke flertall på Stortinget for en utvidelse. Så når den nye plattformen kommer frem, og hva disse to partiene har bestemt seg for, det vil være ganske usaksgivende for hvilken abortpolitikk vi får fremover. Ja. Det blir veldig spennende og veldig alvorlig, faktisk. Men dette med statsrådpostene, det er jo vi får nye statsråder. Har du noen tanker? Kan du gjette på noen? Ja, det er jo litt sånn det vi ungdommer kaller en juicy del av på en måte politikken, sant? Og der ser vi så i vandrehallen i dag på Stortinget at både Trygve Slagsvold Vedum og Jonas Gahr Støre ble spurt om dette her. Hvem er dine statsråder? Og man har jo en sånn fordeling på en viss antall statsråder. Jeg tror det er 8 eller 9 til Senterpartiet og 11 cirka til Arbeiderpartiet, utifra hvor store disse partiene har blitt i forhold til hverandre. Og det er jo spennende å se hvilke poster er det disse ulike partiene har prioritert, og hvilke er de ønsker å få. Og det er jo det som i hvert fall er lagt ganske klart nå, det er selvfølgelig at Jonas Gahr Støre blir statsminister, og at Trygve Slagsvold Vedum som partileder da blir finansminister. Det er i hvert fall ting som utifra det som har blitt meldt i mediene de siste dagene er ganske klart. Ja, det er juicy. Men vi må snakke om KrF når du er her. For det har skjedd utrolig mye i KrF sin historie bare den siste måneden. Hvordan ser det ut fremover for partiet? Det er jo en spennende tid for KrF. Det er ikke det tvil om. Både om hvordan man skal reise seg igjen etter et valgresultat som ikke var det vi håpte på. Og så tror nok mange tenker det at noen vil sikkert oppleve at det vil være en krevende øvelse, mens andre av oss blir kanskje også motivert av det at både at vi kommer til å se hvor viktig KrF blir, men også det at man nå har et valgresultat som var ganske nærme 4,0, som er sperregrensen. Vi fikk 3,8. Så det pågår jo interne diskusjoner også, på hva er veien videre for KrF. Vi har jo et ledervalg, selvfølgelig, som det har blitt utløst gjennom at Kjell Ingolf Ropstad gikk av etter hvert. Og det vil jo på en måte være selvfølgelig en del av den prosessen partiet nå går inn i. Så vil det selvfølgelig også være en politisk prosess. Hva er både de politiske prioriteringene for KrF, hva skal være KrFs primærpolitikk, og ikke minst også hvordan skal det kommuniseres ut til velgerne. Så det er jo en brytningstid for KrF nå om hva man vil være, og hvordan man skal kommunisere politikken sin, og også hvordan skal man manøvrere i et nytt politisk landskap med en ny rød-grønn regjering, med et bredt, mørke rød-grønn flertall, og hvordan skal KrF være en stemme i opposisjon til en sånn regjering. Ja, det blir utrolig spennende å følge med på. Definitivt. Ja, det gjør det.